blir syke, og at alle mennesker får mat og drikke. Vi takker at vi har mat og drikke, og tar vare på naturen. Vi ber for dem som ikke får vaksiner og blir syke. Amen. Kjære Gud, vi ber for alle som døde hver dag, og at alle barn får nok mat og drikke hver dag. Gud, vi takker for alt du skapte. Legg av til siden. Kjære Gud, vi ber for alle skal på skolen, og at alle skal få mat og drikke. Og vi ber for at alle får vaksinert, for at ingen blir syke, og ingen skal kaste søppel i vann. Herre, hør vår bønn.